Ja, det er onsdag 12. juni. Litt sånn grått og ganske kaldt, eller kjølig faktisk, til å være snart midt i juni. Jeg la akkurat ut en sak av signaturen som kaller seg bestemor, og hun hadde en fantastisk intro hvor hun sa: «Jeg trodde vi hadde lært av historien, og at den ikke ville gjenta seg. Men nå er den. Nå gjør vi noe, eller er på veien i noe, som er verre enn noen gang. Og det er mot alle tyngdelover og naturlover, med woke-galskapen, det grønne skiftet, identitetspolitikken og selvfølgelig krigen i Ukraina. Det er så mange ting, og alle varsellamper burde lyse. Men det gjør de ikke i Norge, hvor det er nesten tyst. Det er nesten ikke debatt. Jeg så tilfeldigvis den kronikken som Kjetil Bjørnstad skrev i Aftenposten før helga. For den var tanker om krig og fred og Ukraina. Den var helt som en. Den kunne stått i Dagbladet liksom for 20 år siden. Og ingen ville leet på øyelokket engang. Det var helt innenfor. Og så ser jeg at han, først så jeg at han fikk passet sitt påskrevet av leserne. Så da med en gang kalte han en putinist. Og så fikk han svar av flere, blant annet professor i russisk i Bergen, Ingunn Lunde, som også hadde en veldig ovenfra og nedholdning. Og hun brukte da sin språklige detaljkunnskap om Donetsk og Krim til å si at han visste ikke. Han igjen drar dette kortet: du vet ikke hva du snakker om. Men selvfølgelig har man lov til å anstille fornuftige betraktninger over en krig som er ved å suge Europa inn i noe vi aldri hadde kunnet tro skulle gjenta seg i dette århundret. At Vesteuropa og Østeuropa deltar i en krig i Ukraina mot Russland. Men den som prøver å si noe, får en på tygga. Det er ikke noe annet ord for det. En annen som tok til motmæle var jo Kjetil Rollnes på sin Facebook-vegg, som også sa at Bjørnstad hadde ikke skjønt noen ting. Og igjen var det dette med putinist. Altså, det har kommet inn noe i det norske ordskiftet som er veldig destruktivt. Det så vi under covid, hvor folk som vi trodde eller var vant til viste evne til å se en sak fra flere sider, nå var helt militant for vaksiner og fordømmende mot de som ikke ville, de som reserverte seg, var forbeholdne, ikke ville ta den. Det er denne holdningen jeg kjenner igjen. Det var en professor som jeg aldri har hørt om, som da skrev at han, Bjørnstad, hadde ikke grei på militær og sikkerhetsdoktriner. For det var ikke sånn at Russland ble mildere hvis man var pragmatisk og fredssøker eller forhandlingsvillig. Tvert imot, da ville maktlysten bare øke.
Så hvis man skulle skape fred, så må vi ruste opp. Dette er jo helt Stoltenberg. Og jeg kjenner ikke igjen tankegangen og holdningene skremmer meg, fordi det er her avskriver man risikoen for atomkrig med at russerne aldri ville tørre å yppe seg mot et samlet Vesten. Jeg vet ikke hvilken planet disse folka befinner seg på, men jeg tror Vesten er veldig svak. Og det kan jeg si med mitt kjennskap til USA, at USA under Biden er svakt. Det har ingen avskrekkingsevne. Og nå har man tømt våpenlagrene og sendt de til Ukraina. Så vi har ikke så mye å stille opp med. Og det er en ting de hopper bukk over elegant, og det er at Kina vil aldri tillate at Russland taper. For det vil også være et tap av ansikt for Kina. Men Kina inngår ikke i den ligningen de stiller opp, så det kommer de jo utenom. Men det de ikke har med i beregningen, disse som skriver i Aftenposten, og det ga inntrykk av å være debattredaksjonens svar til Kjetil Bjørstad, at nå har du sluppet til, nå skal vi sette skapet på plass. De har ikke med USAs korrupsjonskultur og dype stat i den ligningen, og hvor Ukraina har spilt en viktig rolle. Ingenting om det, de bare skriver om at Russland har gjort det og det og det. Og det stemmer sikkert, men det er bare halve historien. Jeg vet en god del om hva demokratene har gjort, og en del republikanere. Og når de ikke nevner det, så har jeg ikke så veldig stor respekt for dem. Når de hopper bukk over at USA i løpet av få år har gått mot å bli et system, et korrupt system, som er overtatt av en makterjerrig elite som ikke har respekt for demokratiske spilleregler. For det er det denne krigsfalangen i Norge overser, later som ikke eksisterer. Og de har da fått med seg en del folk på grunnplanet som ivrig sekunderer denne utskammingen, som danskere kaller det, av folk. Helt normale mennesker som kommer med sine motforestillinger. Og de ønsker man ikke høre. Jeg kan tenke meg at for Kjetil Bjørnstad var dette en ubehagelig opplevelse. Fordi det var ingen invitt til debatt som Aftenposten svarte med. Det var, sånn jeg så det, en knyttneve. Det var, hvis Bjørnstad inviterte til ordskiftet, så fikk han en knyttnevete svar. Og det har vi observert lenge, men det var jo ingenting sterkt og oppsiktsvekkende i den kronikken. Han siterte Stefan Zweig flere ganger, og skrev med en viss sorg over de utsiktene, scenariene vi kan se for oss hvis dagens politikk fortsetter. Men det var liksom umoralsk å spekulere i at Europa kan forvandles til en ruinhaug. Men det er høyst realistisk å frykte en sånn fremtid. Og da er det noe med det
Bestemor skrev at vi har ikke lært av historien. Det er det vel, sånn er det vel, at generasjoner må gjøre seg sine erfaringer om igjen, og de, men det er noe med galskapen i woke-hysteriet som ser ut til å ha angrepet Norge veldig hardt. Og jeg vet ikke hva det kommer av, men jeg hører Jens Petter Saltvedt nå nettopp på radio, som synes det var helt forferdelig at ikke Norge kunne være med Amnesty og kritisere Frankrike for det de ikke tillater utøverne deres å konkurrere med hijab. For det var jo den friheten Norge står for. Det er ikke bare Gaza som har gjort noe med gangsynet til den norske eliten. Den her har virkelig gått av skaftet, både i forhold til Israel og Ukraina og USA og islam. Jeg vet ikke hva som skal til for å få hodet på plass igjen, men debatten foregår i hvert fall ikke i norske aviser. Det er et og annet pip, men jeg ser at man får seg en på tygga hvis du prøver å anstille motforestillinger. Jeg kan ikke fri meg fra at det er dypt foruroligende å høre og se at de kaller jo Bjørnstad venstreorientert, og han var vel med, han var vel blant Treholts forsvarere. Det var han. Men det er nesten sånn at jeg griper meg i da Johan Galtung døde. Så var det sånn, ja, men i en fase så var han faktisk en som bidro til å, skal vi si, han var en, han kom med noen motforestillinger. Han stivna på slutten, men hvis du går tilbake til 90-tallet, så snakket jo han om, han var veldig opptatt av kinesisk filosofi, og sa den lineære vestlige ikke var i stand til å vurdere den andre. Altså, han lærte oss som var yngre da en del om kulturell etnosentrisme. Men nå er det liksom, det er ingenting. Det er bare krig er veien til fred. Og det er det ikke. Han Stephen Bryan i Asia Times sier at det er ikke Russland som har mistet 350 000 mann. Det er Ukraina. Og de har ikke soldater. Og Frankrike har sendt sine. Vesten sender nå det de kan for å redde Ukraina. Og han sier det hjelper ikke. Fordi det er mangel på mannskap som gjør at Ukraina må strekke våpen. Og da sier altså disse norske ekspertene at da er det russerne virkelig får blod på tann og ruller vestover. Altså, hvor ble det av Julie Williamsen? Hun hadde jeg respekt for, særlig når hun reagerte og sa fra at hun også ble omtalt og anklaget for å være putinist. Mer skal det ikke til. Hvis du viser at du har forståelse for fienden, så er du selv en fiende, kort oppsummert. Jeg så Kai Eide hadde også en kronikk hvor han også var betenkt. Men det er jo, han må jo ordlegge seg mer forsiktig. Før ville det vært en debatt i avisspaltene som forflyttet seg til TV-studio. Men den eneste som har holdt det noenlunde vel ikke, det var jo Fredrik i debatten.
Men nå har jo han reist på krus, eller han har reist på bryllup med fiffen ned i Cremona i Italia. Det var ikke spesielt smart. Og Knut Magnus Berge synes ikke de gjorde noen ting. Jo, det gjorde masse med hans integritet. Så det står veldig dårlig til. Og derfor sier jeg vi må bare fortsette. Og fordi utviklingen, eller situasjonen, er så alvorlig at vi må fokusere og prøve å bevare sansen for nyansene. Jeg har en sak liggende, og det blir aldri noe tid til å skrive de ut, men altså, nå biter sakene eller slangen seg selv i halen, altså fordi man setter likhetstegn mellom Putin og Trump. Og i Ukraina så er det en organisasjon som har satt opp en fiendeliste over alle som Ukraina betrakter som fiender, og det var 350 kjente mennesker. Og blant dem selvfølgelig Tucker Carlson og mange fra Substack. Ganske enkelt fordi de har tillatt seg å ha flere, slippe til flere meninger og analyser om krigen. Og det godtas ikke. Altså, Zelensky og hans klikk er på vei ned, og de blir stadig mer desperate, og de tror de kan tillate seg mer og mer. Og det blir de oppfordret til av amerikanerne, av Biden-regimet. Det er ikke å spøke med. Nå var det jo nettopp Washington Post som skrev at nå fikk Azov-brigaden lov til å bli bevæpnet av USA igjen, offisielt. Ingen oppslag. Altså, hadde det vært i gamle dager, så ville Azov vært hengt ut av norsk presse som nynazistisk. Men fordi de er på riktig side, så blir de ikke omtalt. De blir tiet i hjel. Det er bare Steigan som skriver om dem. Og det sier noe om at balansen, man er villig til å se gjennom fingre med nesten hva det skal være, bare det tjener krigen. Så jeg sier, dette er den generasjonen som på 70-tallet hørte på Bob Dylan, Masters of War, og nå hyller de krigsindustrien. Det er en ganske stor reise. Det får være siste ord. Takk for i dag. Det er 13.629. Vi ses. Takk for nå.